Da er vi på Camden Market, bohemenes paradis i London, tror jeg. Torgeir klarer ikke å bestemme seg hva han skal ta. Det er flere boder med mat fra forskjellige nasjonaliteter, og det er ganske billig. Det er rundt 50-60 kroner for masse mat. Du har fått en ny hatt. Og jeg har fått meg en ny hatt. Det ser bra ut. Ja, jeg ser ikke verst ut, men faktisk. Jeg har fått en genser eller jakken av de her. Det er også veldig søtt. Og her er det egen badekåpe og tøfler, så den skal jeg hive på meg veldig snart. Og nei, det er helt sinnssykt for oss. Hvor er vi nå? Nå har vi praktisk talt vært på ølsmaking. Så prøvde jeg mange forskjellige ting, og så gikk jeg for denne lokale britiske ølen her, mens Anne tok en sånn, som han Ine sa, en pingleøl. Ja, ja. Her er pingleølet.